Skal vi prøve å lage et gjemselspill med Scratch? Og bruke Scratch offline da. Så det første vi skal gjøre, det å slette den katta som der. Trykk på den. Nei, på saksa, sorry. Og klipp den bort. Og så lager vi en ny figur. Den velger vi fra galleri eller biblioteket. Så tar vi dyr, og så går vi ned til en liten apekatt. Den apekatten er litt for stor, så den krymper vi med krympingsverktøyet her. Sånn. Så skal vi få den der apekatten til å hoppe til forskjellige plasser på skjermen. Og da må vi først se at når flagget klikkes, skal vi gjenta for alltid at han skal vises. Gå på utseende og vis. Og så skal han gå til XY. Sånn. Det der X og Y skal vi bytte ut med et tilfeldig tall. Og det tilfeldige tallet for X skal ligge mellom minus 200 og 200. Fordi her borte er pluss 240, og der borte er minus 240 på skjermen. Og så i Y-retningen, altså opp ned, så skal det være fra minus 140 til 140. Fordi her nede er det minus 180, og der oppe er det pluss 180. Og han tar jo litt plass, så han skal jo ikke fære ut av skjermen. Så skal han bli vist, og så... Nei, det blir omvendt. Han skal først gå dit. Så skal han vente litt grann. Der, og det har du på styring. Vent et sekund. Og så skal han skjules. Det må du ta fra utseende. Så skjuler han. Vi skjuler han i et sekund. Og så hopper han opp dit igjen. Skal vi se hva som skjer. Bort i verk, og så kommer han igjen. Og tilfeldige plasser på skjermen. Så. Det blir jo ikke noe spill enda. Det vi må gjøre nå, det at vi må sjekke om musa er borte igjen. Så vi tar den og flaggklikkes for alltid. Og så skal vi gå på viss. Putter vi inn i for alltid løkka der, så har vi viss løkka og sansing. Hvis apekatta berører musepekeren, ja, da skal han si at du tok meg. Det er på utseende. Si. Så skriver vi bare inn der. Du tok meg. Det skal han si 0,8 sekund. Får vi prøve hvordan det går. Ja, du tok meg. Men... ja. Og når du klarer å få det der til, så skal du få et poeng. Så vi må lage en ny variabel som heter poeng. Den blir stående der hvis du kan slå den av og på med den her. Men når spillet starter, så skal poengene settes til 0. Du har 0 poeng når du starter, og så får du 1 poeng for hver gang du tar den. Men det blir jo litt enkelt hvis han bare skal sprette frem og tilbake på skjermen, og du skal kunne ta ham. Vi
legger på en bakgrunn der du kan velge en annen struktur. Litt vanskelig å se han der. Kanskje vi skal bytte med bakgrunnen. Ta en annen. Sånn. Slett den der. Ja, nå stopper spillet. Den kanskje litt finere. Slett den der, og slett den der. Der har vi han. Sett I gang. Oj, han var nesten usynlig der borte. Ja, den der bakgrunnen gjør det litt artigere. Så må du huske på å bytte tilbake til skript her oppe hvis vi skal fortsette. Nå står det på bakgrunnen der, så du må trykke på den der avbetalen. Stoppa. Så det litt vanskelig å se han nå I det rommet der. Så kan du legge på flere figurer som man kan skjule seg bak. En sånn. Ball. Kan gjøre den litt større. Så flytter den ned hit. Nei. På flere figurer. En ballong. Baseball. Blinker litt på tennisball. Virker lenge for hård. Det du må passe på når du legger til de her figurene er at det sånne ting som ikke I livet. For at det lett å begynne å klikke på en annen levende ting hvis det, ja ja, hvis du vil så kan du jo ha flere som du må hoppe rundt her og gjemme seg. Skal vi se hvordan det blir ned da? Der han der nede. Du ser når han fær bak de her tingene, det vanskelig å se. Vi har kanskje litt få ting. Et juletre. Kan slenge det oppi her. Avstand. Så det nå et enkelt gjemselspill. Du kan jo legge til en til figur. Men vær oppmerksom på at når du trykker på han her, hvis du begynner å bevege han på skjermen her, så vil han komme foran de andre figurene. Så det du bør gjøre når programmet starter, det at du går på utseende, og så flytt bakover masse lag, la oss si 20 lag, så vil han havne bak de andre figurene når han starter.
det får nog hålla. Det är ett väldigt enkelt spel, gömselspel, med poäng.